Det jeg blir mest provosert av, det er når jeg hører folk si sånn der, ja, men om jeg kaster den flaska her i søpla, eller om jeg panter den flaska her, så gjør ikke det noe fra eller til. Ja, det er jo selvfølgelig akkurat det som gjør noe fra eller til. Om akkurat du panter eller kaster den ene flaska. En annen ting som provoserer meg grenseløst, det er når jeg går tur med hunden i skogen, eller langs veien, eller hvor som helst. Og så er folk flinke til å plukke opp bæsjene til hunden sin, men så lar de faderen meg posen med bæsjen ligge igjen i naturen. Altså, hvor idiot er du på en skala fra 1 til 10? Hvis du nå først skal la en driten ligge igjen, så må du ikke legge den i en plastikkpose. Da må du la driten ligge, for det er bedre faktisk for miljøet at du får bæsj under skoen enn at du får plastikkpose i naturen. Folkets skjerpings.